Vi ser på side 169 i kompendiet. Og der skal vi formulere en setning som gir sammenhengen mellom varians og kovarians. Varians og kovarians har en sammenheng, og den setningen som vi skal skrive opp nå, igjen da, uten bevis, til glede for noen og til sorg for andre kanskje, gir sammenheng mellom varians og kovarians. Og da bare skriver vi opp den på tavla, nemlig at variansen til AX pluss BY, det er lik. Og dette er en setning som egentlig må bevises, men jeg bare skriver opp resultatet. Pluss 2 ganger A ganger B ganger kovariansen til de stokastiske variablene. Det er det som står på side 169 i kompendiet. Det er altså sammenheng mellom varians og kovarians. Sammenheng mellom varians og kovarians. Nå skal jeg slå opp for dere på et litt tidligere sted i forrige kapittel, og dere skal få slippe å gjøre det. For igjen er jeg opptatt av at dere skal se sammenhengene og analogiene. Og når vi hadde noen regneregler i forbindelse med forventning, så skrev vi ned blant annet følgende regel. Hvis vi ser på den nederste av disse der to. Så her, jeg tror jeg har lyst til å skrive opp den i. Til sammenligning. Til sammenligning. Forventning av AX pluss BY er lik A ganger E av X. Pluss E ganger B av Y. B ganger E av Y. Så det som er likt på begge deler, det er at her tar vi variansen av AX pluss BY, og her tar vi forventning av samme tingen. Og da spør jeg, hvilken type objekt er den store X-en her? Det er en stokastisk variabel, det er helt rett. Hvilken type objekt er Arne og Bjørnar? Hvilken type objekt er Arne og Bjørnar? Det er verdier, ja, altså bare reelle tall. Så dette her er variabler, store x og store y, mens lille a og b, det er bare konstanter, eller bare konkrete tall. Der vi kan skrive hvor a og b er konstanter. Så det kan vi gjerne skrive øverst på side 169 at Arne og Bjørnar, sa to her, det er bare konstanter. Og det ser vi at det lærte vi da på side 134 at i hvert fall i forventningssammenheng så tar vi at vi så på E som en operator, husker dere at vi sa det? At E, den virker egentlig, har bare effekt på X-en, og den har bare effekt på y-en. Så E, vi kan se på det som en operasjon definert ved dens definisjon. Det er ikke helt riktig og presist språkbruk, så det er mer som en huskeregel, at den operasjonen E, selv om det kanskje egentlig ikke er en operasjon, det er en definisjon, den har bare effekt på sine tilhørende variabler, i dette tilfellet her stokastiske. Mens Arne og Bjørnar, den går bare utenfor den her.
slik at den går utenfor, mens en virker på x-en, og en virker på y-en. Så da ser vi at her tar vi forventninger av det dyret der, mens her tar vi spredninger eller variansen av samme dyret. Og hva er den store forskjellen på dette her? Hva er den store forskjellen på e av den tingen og var av en ting? I hvert fall to store forskjeller. Hva er forskjellen? For den her, den gjelder alltid. Den her hadde vi en sånn alltid-snakkeboble på. Vi har ikke hva forutsetninger her vi. Sånn er det alltid. Og her L. Det står ikke noe om den setningen her som må bevises da, som vi skal slippe å gjøre. Det står ingenting at hvis og dersom x og y til oppfyller et eller annet lureri, så gjelder. Det står det ikke. Her står vi bare rett på sak. Så denne her gjelder alltid. Og dette her viser litt av forskjellen på det å regne ut forventninger til et sånt dyr, og det å regne ut variansen eller spredningen til samme dyret. Og det er to viktige forskjeller jeg vil at dere skal se bare ved stirremetoden. Og hva er den første forskjellen? Riktig. Det er A oppe de andre, ja. Her er det A oppe de andre, og der er det A oppe de første. Nå skal jeg kladde litt på siden her og få dere til å skjønne det her utifra definisjonen for hvorfor det er sånn. Hvis vi nå tar forventning av en verdi, så er den definert som xi ganger p av x lik xi. Det er definisjonen av forventning, og definisjonen av varians, det er lik xi minus e av x i andre. Ja, og så må jeg ha på en ny linje her, så her går kameralinja. Gange p av x lik xi. Så du ser at det her er x-avvik. Men du ser at x-avviket er i andre. Per definisjon så er variasjon, altså avhengig av hvor langt du er fra forventningsverdien, det skal opphøyes i andre, og siden du har i andre her, så forplanter den seg helt hit. Så den i andre her, den kan spores tilbake til definisjonen av varians, mens her er det bare opphøyet i første. Så per definisjon er bare en forventning av en stokastisk variabel, bare verdien av en stokastisk variabel opphøyet i første, mens her er det opphøyet i andre. Derfor denne forskjellen. Men hvis vi skal se på spredninger, eller variasjon til både x og y, så er det jo avhengig av hvor stor den variasjonen her. Det har jo noe med, vil disse to karene der variere i samme retning, eller i motsatt retning? Altså trekker de i samme retning begge to, eller trekker de i motsatt retning? Og derfor så får vi en sånn ekstra ledd her nå. Og kovariansen, den kan være negativ. Og hvis den negativ, så betyr det at når den ene går opp, så går den andre ned. Og da blir den totale variasjonen litt mindre når de trekker i motsatt retning. Da utligner de hverandre, kan du si. Slik at her går det an at det her blir et eller annet tall, for det er positivt. Dette er positivt. Men den her kan være negativ, og da må vi trekke fra noe. Slik at den totale variansen kan bli mindre. Slik at variasjoner kan gå i samme retning eller i motsatt retning.
Derfor får vi et ekstra ledd i variasjonssammenheng som vi ikke finner igjen i forventningssammenheng. Så selv om vi ikke skal gjøre beviset her, for det skal vi, kan vi da gjøre ved kvadratsetningene og bruk av definisjonene der, og det litt teknisk, og det er lett å rote seg bort. Men vi kan skjønne resultatet, og det er kanskje det viktigste for oss, for vi er økonomer, vi er logistikere, og vi ønsker å forstå hvor uttrykket kommer fra, og hva det betyr i en logistisk og økonomisk sammenheng. Med andre ord, vi skjønner hvorfor det er i andre der, fra definisjon. Vi skjønner hvorfor det er i første her, fra definisjon. Og vi skjønner hvorfor variansen har et ekstra ledd som vi ikke finner igjen her, nemlig at en varians eller en samvariasjon kan trekke i samme retning, positiv, eller i motsatt retning, negativ. La oss ta et eksempel på side 172. Så vidt vi slår opp der på side 172, så vil jeg gå gjennom det med dere. En aksjemegler har 10 000 kroner som hun skal investere for. Når megleren gjør investeringene, antar at aksjeprisen på Statoil-aksjer er 200 kroner, Sidril-aksjer er 250 kroner, og prisen på Yara-aksjer er 500 kroner. Et tidspunkt etter disse investeringene er gjennomført, for eksempel en uke etter at investeringene er gjennomført, ønsker hun å finne ut standardavviket, altså hvor mye spredning det er på verdien av investeringen. Eksempel. Side 172. Også vi gjør 10 000 kroner i investeringer. Hvor mye usikkerhet er det i verdien på investeringer en uke etter? Hvor stor usikkerhet er det i denne investeringen en uke etter? Det er spørsmålet. Og da defineres vi av stokastiske variabler, som sier det meste, nemlig at x er lik prisen på Statoil-aksja, pris Statoil, y er lik pris Sidril, og z er lik pris Yara. Og her har vi en tredimensjonal situasjon. Det er tre stykker her. X, Y og Z. Det er tre firmaer vi ser på. Og så får vi oppgitt da at aksjemegleren kan statistikk, sånn som dere begynner å kunne nå, og funne ut følgende standardavvik og korrelasjonskoeffisienter gjelder for dem hver enkelte firmaen hver for seg når de lever sine egne liv. Nemlig, vi får oppgitt at sigma av x, standardavviket, er 10 kroner. Standardavviket til y er lik 20 kroner. Og standardavviket til z er lik 15 kroner. Det her betyr at usikkerheten i prisen på, eller aksjekursen til Statoil, er 10 kroner.
en uke etter. Altså prisen var i utgangspunktet på Statoil-aksja, så tror jeg det var 200 kroner på Statoil. Og når vi ser hva X-en er definert som, det er prisen på Statoil-aksja en uke etter, så blir det her altså usikkerheten, altså ett stykk standardavvik, som er et mål på usikkerheten, er da 10 kroner en uke etter. Usikkerheten på sidedrill-aksjene er litt større, for det er kanskje mange faktorer inne i bildet som gjør at usikkerheten på verdien til aksjene en uke etterpå er mye større. Større usikkerhet her. Og setten til Yara er noe midt imellom. Og i tillegg så har vi fått oppgitt her, og det skal vi bare ta for gitt da, at de korrelasjonen mellom de hver enkelt av dem, 0,5 mellom X og Y, korrelasjonen mellom X og Z er like negativt, og korrelasjonen mellom Y og Z er også negativ 0,3. Det er det vi har fått oppgitt her. Så skal vi finne ut verdien på aksjene en uke etter. Vi skal altså finne ut verdien på aksjene. Anta at aksjemegleren, så ser vi da øverst på side 173. Anta at aksjemegleren bestemmer seg for å investere alt i olje, også 5000 kroner i sidedrill og 5000 kroner i Statoil. Og la oss se på det, at uttrykket for verdien da, verdi etter en uke, det er selvfølgelig den verdien som Statoil har. Statoil pluss sidedrill. Og la oss si da at at vi kaller bare A for antall Statoil-aksjer, og det blir da, hvis vi skal ta 5000 på hver, så er 5000 kroner vi skal investere i Statoil, og så koster de 200 kroner per aksje. Det betyr at vi kan kjøpe da 25 aksjer. For siden vi har bestemt oss for å ha 50-50, altså av de 10.000 kronene vi skal investere, så vil vi i oppgave A se på at vi bruker 5.000 kroner på Statoil og 5.000 på sidedrill. Og siden hver aksje i utgangspunktet, dag 1, koster 200 kroner, Statoil-aksjer, så kan vi for 5.000 kroner så får vi totalt 25 aksjer. Og B, det er definerer vi som antall sidedrill aksjer. Og der skal vi også bruke 5000 kroner. Men der var prisen 250 kroner, det var litt dyrere. Så der er 20 aksjer. Så for 5000 kroner så får vi 20 sidedrill-aksjer, og for 5000 kroner så får vi 25 Statoil-aksjer. Ok, og hva er da verdien på 25 Statoil-aksjer? Jo, vi har så mange aksjer, 25, og prisen, det er jo X. Og her er vi skal finne ut hvor stor verdi sidedrill-aksjene har etter en uke.
Jo, det jo antall aksjer vi har i Sidrill, som 20, gange prisen på Sidrill-aksjer en uke etter. Og en uke etter, det jo Y. Ja, hva kan vi viske ut nå? Jeg prøver å gjøre det her. Så da kan jeg prøve å regne ut variasjonen, standardavviket, til den her. Så la oss prøve det. Vi skal ha altså standardavviket til V. Det her er et mål for spredninga til verdien V etter en uke. Vi ønsker å finne ut hvor mye usikkerhet er knyttet til verdien til de 10.000 kroners investeringen vår etter en uke. Er det stor usikkerhet? Eller er det liten usikkerhet? Og vi skal finne ut hvor stor usikkerheten er i kroner og øre. Så vi ønsker å finne ut standardavviket for verdien V etter en uke. Og når vi spør om standardavviket, så må vi huske på at sammenhengen mellom standardavvik og varians er bare at den ene kvadratrot av den andre. For det var ikke variansen oppgaven spør om. Oppgaven spør derimot om standardavviket sigma. Men vi har jo en formel for dette her. Men den kan vi bruke. For det er alltid denne sammenhengen mellom standardavvik sigma og variansen var. Altid. Hva er verdien da etter en uke? Jo, verdien jo AX pluss BY. Legg merke til en ting. Det veldig fristende å sette inn tall her, men jeg greier å motstå fristelsen. Bruk bokstaver så lenge som mulig, og til det bitter end, så setter vi inn tall. Ok, nå må jeg ha litt mer plastry som jeg skriver her. Og hva er dette her? Ifølge den setningen her. Nå kan vi bruke den setningen her eksplisitt, som sier at det her er A i andre ganger var av den ene, pluss B i andre, og vi vet hvorfor det er i andre der. Det kan spores tilbake til definisjonen av varians. Ganger var av den andre, pluss 2 ganger A ganger B ganger kovariansen. Ok, A-en har vi. Det jo bare 25, så setter vi den her 25 i andre. Men variansen da? Den har vi ikke, så det var litt dumt. Det var litt dumt, ja. Det var litt dumt. Har vi variansen til x? Det denne vi skal finne. Har vi denne? Det er mye rart vi har fått oppgitt her da. Og noe roa og noe sigma og noe styr, men vi har ikke varen. Skriv bare kort versjonen.
Dette er sammenhengen mellom sigma og var. Hvis de nå tar i andre her, hva må vi da gjøre på andre siden? Hvis de gjør i andre på ene siden, hva må vi da gjøre på andre siden? Må vi også ta i andre. Kvadratrot. Det var bare en overfancy måte å skrive hva for noe på. Oppe i en halv, ja. Og oppe i en halv, opphøyd i to, så får vi en halv gang i to. Og det er en. Så kvadratrot og to, det slår hverandre ihjel. Og vi får at sigma i andre er bare lik var. Enig? Så her, når vi kan begynne å sette inn tall, nå kan vi sette inn tall. Så annen kan vi sette inn nå, for den er jo her, 25 aksjer. For 5000 kroner, så fikk vi 25 Statoil-aksjer. Og da er det 25 i andre. Og variansen til x, når man ser vi har sigma til x, og hvordan finner variansen da? Variansen det lik sigma i andre. Så da det her. Den sigma i andre. Med y da. Sigma i andre. Og sigmaen for x i andre. Det er jo 10. Pluss B i andre. Jo, det er 20 sider i laksa. I andre. Variansen til Y. Og det er jo samme som å ta standardavvike i andre. Men standardavvike til X er 20. Og variansen da er 20 i andre. Pluss 2 gange A, som er 25. Gange B, som er 20. Og så gange kovariansen deres, ja. Den var ikke oppgitt. Den manglet vi. Vi manglet denne kovariansen mellom x og y. Kovariansen mellom x og y. Søren, hvordan finner vi den da? Er det noen som husker definisjonen på kovarians? Ro. Det var lik et eller annet der, del på et eller annet annet som var naturlig å sammenligne med. Og hva som stod over brøkstreken? Det var kovariansen, ja. Mellom x og y. Og hva skal stå under der da? Var det varians av x ganger varians av y? Det var nesten rett. Kvadratrot av det, ja. Men kvadratrot... Så gjør vi det. Varians av x ganger varians av y, sånn som dette. Kan vi ikke skrive det her på en litt annerledes måte da? Hva er kvadratrot av varians? Kvadratrot av varians. Hva er det for noe? Det er jo standardavvik. Kvadratrot av varians. Jo, det er jo sigma av x.
Og hva er kvadratrot av varians? Og det er sigma av y. Kovariansen mellom disse to variablene, x og y, må vi ha for å regne ut dette. Med andre ord, det er denne karen her vi skal ha den blå her. Men den der, kjenner vi den? Ja, den er 0,5. Og hva er sigma av x? Jo, den er 10. Og sigma av y er 20. Så da kan jeg bare regne ut kovariansen her i. For hvis jeg vil ha den der alene, hva gjør jeg da? For å få den blå her alene. Isolere den for seg selv. Gange med det som står der på begge sider. Og hvis jeg ganger med det her, så forsvinner den. Og da får jeg at kovariansen mellom x og y, det er lik. Og så ganger med den der på begge sider, da strykes den, og så kommer den på andre siden. Sigma av x gange sigma av y gange rho av x og y. Var det alle som forstod det steget der? Dette er utgangspunktet, og jeg vil finne en der alene. Da ganger jeg med sigma der og sigma der, og så går den mot den og den mot den, og da må jeg gange med sigma her og sigma der. Og da står jeg igjen med dette. For den her, den kjenner jeg. Den er jo 10, og den der er 20, og den der rho er 0,5. Og 10 ganger 20 er 200 ganger 1,5 er 100. Og hvis vi skal ha rett benevning, så blir det faktisk nok i andre. Skal vi kjøre et stort nummer ut av nå? Ok. Og ganger 1 her er 100. For det var kovariansen er 100. Og jeg fant jo at kovariansen er 100. Er lik? Kalkis? Da må jeg se hva svaret var, for det har jeg ikke i hodet. Er noen som har svaret? Hva det var? 512? Stemmer det? 512 kroner. Hva betyr dette her? Standardavviket, altså et mål på spredninga, hvor stor usikkerhet har verdien dersom vi gjør all investering i Seedrill og Statoil, så vil jeg etter en uke ha en usikkerhet på 512 kroner. Så de 10.000 kronene vi hadde, investerte, de vil ha et standardavvik, og vi skal forklare litt hva det betyr litt senere i kapittel 7 faktisk. Så er standardavviket tilhørende det, drøyt 500 kroner. Det er et mål på usikkerheten, og vi skal si litt senere hva standardavvik betyr
Og hvor mye usikkerhet det er i prosent. Hva syns dere om korrelasjoner, sammenhenger? Er det vanskelig? Er det mye formler? Litt formler? Nå skal vi ta og gi rom og begynne på del 2. Del 2 av kompendiet som vi har jobbet med dag og natt. Det nå ligger på Himmeldex og er gratis å laste ned. Og dere kan også printe ut selv eller kjøpe det på i bokhandelen. Og det første her, det dreier seg om sannsynlighetsfordelinger. Sentrale sannsynlighetsfordelinger. Jeg har lyst til å bare starte innledningsvis og si hva den store forskjellen er på det kapitlet her og det vi har lært så langt. Hvis vi for eksempel ser på øving 4, som dere ikke trenger å ta opp akkurat nå, så ser vi det at det vi har snakket om så langt, er at vi får opp i tabeller, som er en tabell som gir sannsynlighetsfordeling av P av X. Så det her er en tabell som sier noe om verdien til P av X for de forskjellige verdiene, og det kommer i tabellform. Det er egentlig alt vi har gjort så langt, helt frem til kapittel 7, og der skal vi gjøre noe helt annet. Nemlig det som skjer i kapittel 7, det er for eksempel. Så hvis vi slår opp på side 181, vi skal ikke gjøre utledninger i dag, men side 181, der er det noe som heter binomisk sannsynlighetsfordeling. Og det er egentlig to måter å oppgi en sannsynlighetsfordeling på. Veldig forenklet sagt, i hvert fall i vårt kurs. Det ene er enten en tabell, sånn som det er helt frem til nå, eller på den andre siden, så er det et funksjonsuttrykk for en del velkjente sannsynlighetsfordelinger. Og er det noen som har hørt om en sannsynlighetsfordeling som heter normalfordelingen, opp med hånden. Normalfordeling, hvem har hørt om normalfordeling? Ja, det er 20-25% kanskje. Så hvis vi slår opp da på normalfordeling, som er på side, skal vi se. Normalfordeling. Som er på side 220, hvis alle slår opp på side 220, så ser vi at en normalfordeling ser sånn ut. Og det her er egentlig sannsynlighetstettheten, eller tilsvarende sannsynlighetsfordelingen, som vi tidligere hadde fått en tabell for. Altså det vi tidligere har fått en sånn tabell for, med konkrete tall. Får vi nå i stedet for et funksjonsuttrykk? Og la meg bare ta en liten test her. Dette er oppgave 1, kan vi gjøre en liten test faktisk, som gjør at vi illustrerer det her veldig godt. La oss se på følgende. La oss ta sannsynlighetsfordelingen til øving 4, som ser her P av X lik X, som funksjon av X. Og det her er altså, jeg vet ikke om dere har lest oppgave da, men det her er sannsynlighetsfordelingen til at Tufte IL, altså det fotballaget, skårer mål i en kamp. Og sannsynligheten for at Tufte IL skårer null mål er 10%. Så hvis vi har det her da, null mål, ett mål, to mål, tre mål, fire mål,
5. Hvor langt går den tabellen her? 6 og 7. Og så har vi her 0,1, 0,2 og 0,3. La oss se på det. Og det første er 10%. Da er det 0 mål. Og sannsynlighet for å score 1 mål er 25%, og det var cirka her. Og sannsynligheten for å score 20 mål, nei, score 2 mål er 20. Så da er vi her. Og sannsynligheten for å score 3 mål er 15. Der. Og 4 mål er 15. Og 5 mål er 5. Fem og fem. Dette her, øving 4. Dette her er bare en visualisering av tabellen. Og er den her diskret, eller er den kontinuerlig? Er den glatt, eller er den hakkete? Den er hakkete, ja, den er diskret, det er helt riktig. Men hvis vi later som den her er glatt, da, så kan vi liksom tegne en liten linje. Bare for å se fordelingen, og noenlunde hvordan den er. Så går det noe sånn som det her. Dette er sannsynlighetsfordelingen til Tufte IL når det gjelder antall mål de skårer i en gitt kamp. 10% de skårer 0 mål, 25% de skårer 1 mål, og så videre. Så den her, den er hakkete. Den er hakkete, og den går noe sånt. Det vi nå skal begynne med i kapittel 2 på torsdag, da, i stedet for en tabell, så får vi en funksjon, og den kan plottes på denne måten. Og hvis vi ser på det her, det her er en normalfordeling. Og da sier vi noe av en normalfordeling med en viss tyngdepunkt og en viss spredning. Og vi ser at tyngdepunktet her ligger til den blåe, ligger om 0. Tyngdepunktet da til den grønne, det ligger på minus 2. Og da har det en viss spredning, og spredningen sier hvor mye usikkerhet det er. Det der har noe med usikkerheten å si. Men det som er forskjellen, dersom vi får en tabell, så ser det noe sånt ut, ofte hakket det, går den og plotter det. Det har vært veldig sunt, jeg angrer litt på at jeg ikke lager en oppgave på det. Man kanskje kan gjøre det i øving 5. Det at du kan ta en tabell, sånn som det er i øving 4, og lage et plott på det, og da ser det sånn ut. Mens de forskjellige funksjonene vi skal ha, binomisk fordeling, sannsynlighets normalfordeling, Poisson-fordeling, de har, ser også ut, har en viss spredning, eller har, ser også, kan også plottes på en måte der nå. Så i stedet for å lese av en tabell, så kan vi nå bare slå opp i en funksjon og regne ut funksjonen direkte. Det er forskjellen på kapittel 1-6 og kapittel 8-7, som en helt ny business. Så på torsdagen skal vi begynne på noe helt nytt. Og før det, så er det øving 4 etterpå, og jeg skal være her sammen med dere. Legg merke til en ting. Jeg har laget en Excel-fil til den øvingen. Og den Excel-filen, den ser sånn ut. Og den ligger på Himoldex. Og der kan dere laste ned, så skal jeg vise dere hvordan den brukes i neste time. Og jeg blir her sammen med dere og hjelper dere. Slik at dere kan bruke det her i stedet for, eller i tillegg for, Kalkis. Så i tillegg til Kalkis, så kan dere bruke Excel til å regne ut standardavvik, varians. Dere kan plotte fordelinger. Det er innebygd normalfordelinger og Poisson-fordelinger og mange sånne ting. Og her har jeg laget, plottet inn av dette her for dere, sannsynlighetsfordelinger, slik at vi enkelt kan regne ut forventninger, varians, for de forskjellige oppgavene. Så dere kan gjøre det her i tillegg til Kalkis og sjekke at
hva som er best, hva dere synes er best å bruke, Calcis eller Excel.